Video i denne videoen skal vi ha challenger, så vi begynner. Nå, Helia, nå skal du ut. Nei, og så skal du være på den sykkelen jeg var på. Og så skal du sykle ned bakken. Nei, den her. Nei, liksom hele jordhoppen der jeg går ned, sant? Der jeg går ned i bakken. Og så skal du kjøre helt ned til stikker busken der med deg. Og så skal du si, så skal du gå sånn. Så skal du lage masse lyd. Okay. Lang forklaring. Jeg forstår ikke litt av det, men det går sikkert fint. Ja. Nei, hei på toppen! Så er vinduet uten sokker. Løp! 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 Au. Der løp han. Han var helt ned til vannkranen. Rolig gresset, kom igjen, rolig gresset. Der gjør han. Oi! Oi, oi! Det er... Jeg sykler med den sykkelen, ja. Helt bort til enden der. Når du er med enden, så løfter du opp sykkelen, og tar den på samme plass. Okay. Og så løper du opp igjen. Var det gøy? Ja, så bra. Ok, nå skal jeg gjøre et stunt, og da mener jeg stunt! Så. Det var det at denne videoen snakkes i neste video. Håper ikke for skader og det også. Så, kaboom!